Bildene på Europas netthinne har brent seg fast. Ansiktene som forvaltet krig og fred i over 50 år. Partene som sto mot hverandre. Som har gitt tre generasjoner vekselvis håp og frykt, tro og tvil. Krigen har vært her. Enda en gang er motsetninger mellom folkegrupper på Balkan blusset opp. Det brenner i Europa igjen. Frykten er alle steder. Noen har opplevd den før. Hit til Bosnia kom norske NATO-soldater i fredens tjeneste i 1995, da FN ga NATO i oppdrag å sikre at en fredsavtale ble overholdt. Norske soldater side om side med russiske. Land i og utenfor NATO stilte opp i en fredsbevarende styrke. Håpet var at århundrelange stridigheter skulle være over. Goodbye, peace. Slik er ikke krig. 24. mars 1999 skjer det. NATO går til militært angrep på en suveren stat. Aldri før har det forekommet. Men man kunne ikke lenger se på at serberne bedrev folkemord mot albanerne i Kosovo. Man sto overfor en humanitær katastrofe. Det var nødvendig å gripe inn. Hundretusener av mennesker på flukt. Og NATO kastet ut i sin hittil største krise. Bare 11 dager før 50-årsjubileet. Og etter å ha bevart freden i Europa helt siden 2. verdenskrig. NATO var gjennom de siste 50 år en fantastisk organisasjon som sørget for at vi ikke fikk krig mellom de partene som sto mot hverandre. Og de partene hadde for første gang i menneskehetens historie evne til å ødelegge sivilisasjoner i ett masseslag. Det skjedde altså ikke. Dette var en helt spesiell situasjon som nå ikke lenger eksisterer etter at Sovjetunionen sprakk. Og da dukker det opp nye situasjoner, og de nye situasjonene vi ser, de er mer normale. Vi er mer tilbake til historien enn vi var under den kalde krigens periode. Med andre ord, den situasjonen vi nå ser, er det unge mennesker må vende seg til og sortere. En gang var det 2. verdenskrig som skapte forvirringen og frykten. Da gjaldt det besteforeldrene til dagens unge. Aldri mer, sa de. Og da en ny trussel meldte seg, visste de. Vi må stå sammen mot fienden. Slik ble NATO født. I frykt. Men hvordan artet frykten seg i en 18-årings hode? Jeg representerer jo en helt alminnelig gymnasiaster og ungdommer som ved rene tilfeldigheter kom inn som slags løpegutter i hjemmestyrkene. Bakgrunnen min er totalt uheroisk. Jeg fikk ikke gjort noen ting av det jeg hadde lyst til å gjøre, og det var ikke pene ting. Men vi fikk da bære ting, med sekker med ting vi ikke visste hva var i ofte, eller små pakker og
konvolutter med meldinger og sånt. Vi var en slags løpegutter, tjenestegutter. Og noen av oss kom så langt at vi fikk våpenopplæring da. I de enkle våpnene som hjemmestyrkene hadde. Og for min del kom jeg til Sverige og var der en tid for å lære tyngre våpen, mitraljøser, antitankvåpen, sprengstoff og sånt, og komme hjem og være våpeninstruktør for mildåret. Vi var jo veldig motiverte da. Selv vi som ikke fikk være med å slåss ordentlig, men gjerne ville. Og vi var motiverte da krigen var slutt, fordi nederlaget 1940 rammet veldig hardt. Bare det at vi ikke var skikkelig forberedt, så klandret vi jo en masse politikere og sånn, for de hadde latt forsvaret ligge nede. Vi hadde en veldig respekt, det har jeg ennå, for de gutta som gikk ut i 1940 med kanskje matpakke fra mamma, og så 10-12 patroner og Krag Jørgensen, ikke sant? Skulle slås mot verdens største krigsmakt. Vi tenkte at dette her, sånt må aldri skje dette landet en gang til. Den som har opplevd krigen, vet å verdsette freden. Mange slags minner rommes på Akershus festning. Unge sersjant By var innkvartert her etter krigen. Og da lå vi jo på brakka her, eller kasernen, og snakket en del om det som hadde vært, og om forsvaret av Norge fremover. Og da var det jo til å begynne med naturlig å tenke på et svensk-norsk, eller altså et skandinavisk eller nordisk forsvarsforbund. Og det ble jo også, som alle vet, diskutert meget seriøst på høyeste plan i Norge, Sverige og Danmark. Men ble av forskjellige grunner ikke noe av, og så kom NATO inn i bildet. Etter krigen var det vanskelig å oppfatte russerne som fiender. De hadde frigjort Finnmark og drevet tyskerne på flukt. Vi så på Russland som befrier, venn og alliert. Alle land var utslitt etter krigen og ville ha fred, mens Sovjet, som jo hadde lidd mest, var eneste land som hadde utvidet sitt område, og frykten var at de kunne bli værende i Europa. Churchill så det. Midt i seiersrusen på Trafalgar Square, mens andre land slapp til demokratiet, fortsatte den russiske krigsmaskinen. Altså, de demokratiske kreftene ble knust. Dette så vi jo skje. Og da må jeg si at jeg følte meg ganske naturlig som NATO-tilhenger. Jeg visste at Norge var nødt til å være i en eller annen allianse for å kunne overleve. Og så kommer NATO inn som en forsvarsallianse. Så ikke en angrepsallianse, men en forsvarsallianse for dets forskjellige medlemmer. At la oss i fred, så lar vi dere i fred, men finner dere på noe, så får dere en på trynet. Da er vi samlet. Så vi står som en mur her, men vi tror dere ikke, men tror heller ikke oss. Og dette var lett å tro på den gangen. Men før den tid så var man allerede begynt å bli redd for at noe holdt på å gå galt. Og Arbeiderpartiet var de som foreslo Nordisk Forsvarsunion, men den forsvant jo, og man begravde tanken av en enkel grunn, fordi at Sverige ikke kunne godta at vi skulle ha en allianse med de vestlige stormakter for å få leveranser av våpen. Men den nøytraliteten, nordiske nøytraliteten skulle være absolutt ekte, uten noen forbindinger til Nordland, noen alliert land. Det kunne ikke amerikanere gå med på. Skulle man være alliert, så måtte man også ta på seg forpliktelsene med å være alliert, hvis man skulle få våpenforsyninger. For Norge var ikke dette noe problem. Vi visste at vi måtte ha hjelp til å forsvare oss. I Arbeiderpartiet var det lenge tvil om NATO var løsningen. Men det var klart for de fleste at kommunismen innebar en trussel. Statsminister Einar Gerhardsen sa det rett ut. Den viktigste oppgave i kampen for Norges sikkerhet er å redusere kommunistpartiet. Beundringen for russernes innsats var gått over til frykt. Et jernteppe hadde senket seg over Europa, som Churchill uttrykte det.
En nordatlantisk allianse var nødvendig. I 1949 ble så NATO dannet. 12 land gikk sammen om en forsvarsallianse og var enige om å stå samlet, slik at et væpnet angrep mot et av landene skulle betraktes som et angrep mot alle. It is the will of the people of the world for freedom and for peace. We will now proceed to the signing of the North Atlantic Treaty. Det gjaldt å sikre medlemslandene mot militære angrep og skape et politisk og militært samarbeid. Utenriksminister Halvard Lange undertegnet traktaten på vegne av Norge. De 12 landene var USA, Kanada, Island, Norge, Danmark, Storbritannia, Nederland, Belgia, Luxemburg, Frankrike, Italia og Portugal. Da NATO ble konfirmert i Stortinget den 29. mars 1949, det er ikke så langt unna 50-årsjubileum det også, så var det bare 2 fra Arbeiderpartiet som sluttet seg til kommunistene og stemte imot NATO. De andre var 13 av Stortingets representanter. Det var et overveldende flertall for NATO. Det reflekterte også stemningen i norske folk. Ikke bare forsvaret, men hele Norge trengte opprustning etter krigen. Alt trengtes. Amerikanerne bidro økonomisk med gjenoppbyggingen av Europa, og Norge fikk 200 millioner dollar i den såkalte Marshall-hjelpen. Men bak gjenreisningen bygget en ny uro seg opp. Utbruddet av Koreakrigen i 1950 gjorde inntrykk på NATO-landene. Nord-Korea angrep Sør-Korea, og vestmaktenes mistanke om at Sovjet hadde en finger med i spillet førte til frykt for at Sovjet kunne finne på å angripe også andre land. I 1952 sluttet 2 nye land seg til NATO, nemlig Hellas og Tyrkia. Krigsfrykten i Norge, den merket man allerede i slutten av 1946. Og det hang jo sammen med det som skjedde på Balkan og i de østeuropeiske landene. Stalin gjennomførte sitt program om kommunisme i Østeuropa. Det ene regimet etter det andre falt. Stalin brukte metoden at han først samarbeidet med de borgerlige partiene, eller de daværende partiene, da. Og så, når tiden kom, så slo han til og fikk kommunistene tog opp makten ved hjelp av store russiske styrker da, som trussel i bakgrunnen. Fra 1945 til 1948 innførte Sovjet med tvang sitt regime i Polen og i Tjekkoslovakia. Det samme rammet Ungarn, Bulgaria og Romania. Det var også skjedd i Øst-Tyskland. Det ble gjort motstand og forsøk på opprør. For eksempel så arbeiderne i Berlin en mulighet for opprør da Stalin døde, men også dette ble slått ned. I 1955 ble så Vest-Tyskland medlem av NATO. Fra å være fiende fra den gang gikk man altså i allianse med USA og de andre vestmaktene mot Sovjet. Som en motvekt mot NATO dannet Sovjet Warszawa-pakten sammen med Polen, Øst-Tyskland, Tjekkoslovakia, Ungarn, Romania, Bulgaria og Albania, som senere meldte seg ut. I Ungarn var det opprør i 1956, men dette ble brutalt slått ned. NATO-landene ble enige om å opprette en kjernefysisk rakettstyrke i Europa under amerikansk kontroll. Norge prioriterte imidlertid forsvaret av Nord-Norge og innførte begrensninger på alliert aktivitet i nord. Med felles grense med Sovjet hadde vi kampen mellom stormaktene ubehagelig tett innpå oss.
Da Khrusjtsjov i 1960 kunngjorde at russerne hadde skutt ned et amerikansk U-2-fly på vei mot Bodø, skapte det adskillig oppstyr. Vi skulle jo ligge lavt og ikke provosere russerne. Da passet det dårlig med amerikanske spionfly over norsk territorium. I 1961 skjedde det oppsiktsvekkende at det ble satt opp en mur midt i Berlin. Dermed ble det sovjetisk dominerte Øst-Berlin fysisk adskilt fra Vest-Berlin, som var en del av NATO. Allerede året etter kom neste store krise mellom supermaktene. Amerikanske spionfly oppdaget at russerne bygget rakettbaser på Cuba. USA blokkerte delvis øya og stanset sovjetiske båter som var på vei. Cuba ble et hett navn i nyhetene, og gjenstand for intens debatt i FNs hovedforsamling, hvor Cubas leder Castro i sterke ordelag kritiserte amerikanerne. Det var en voldsom spenning, og så ble jo da den på en måte utløst i 62 med den store Cuba-krisen, hvor Khrusjtsjov og Kennedy på en måte målte krefter seg imellom. Da vant jo amerikanerne den styrkeprøven, og samtidig tror jeg at dette hadde satt sånn støkk i alle sammen, at man begynte å tenke hvordan skal vi på en måte få dempet ned denne konfrontasjonen, dette blir for farlig. Og da fikk du en utvikling som gikk flere veier. Den gikk i retning av hvordan skal vi håndtere atomvåpnene. Hva slags strategi skal vi legge oss på? Frykten for atomkrig var selve frykten for folk i 1960- og 70-årene. Atombomben representerte en reell fare for total utryddelse av menneskeheten. Over hele verden var ungdom frustrert og opprørt, men mest var de redde. 6, 5, 4, 3, 2, 1. NATO utviklet en mer fleksibel strategi under betegnelsen Flexible Response. Dette innebar at angrep skulle møtes bare med de midler som til enhver tid var nødvendige for å slå tilbake, og ikke med en massiv gjengjeldelse som før. Så skjer det at de Gaulle i 1966 trekker Frankrike ut av NATOs militære samarbeid, men beholder det politiske samarbeidet. Og det som jeg jo da synes var fascinerende å få følge på nært hold, det var liksom det raseriet hos de allierte og i NATO-hovedkvarteret i Paris over noe som de nærmest følte var et forræderi mot samholdet, mot dette å dele skjebne i alliansen. Og man kan jo forstå kanskje at han gjorde det, fordi det var jo mange som var lei av amerikanernes dominerende stilling, og særlig franskmennene synes jo ikke det er noe særlig morsomt. Senere er det blitt til at de Gaulle kastet NATO ut av Paris. Og det gjorde han jo slett ikke, for han ville gjerne beholde hovedkvarteret han i disse nydelige lokalene i Paris. Men det unnte man ham jo ikke. I all hast ble det bestemt at NATO skulle flyttes til lokaler i Brussel. Kampen mellom stormaktene spisset seg til. Amerikanerne fryktet at det kommunistiske engasjementet i Vietnam var begynnelsen på en kjede av fremstøt i Østen, og intensiverte sin bombing i Nord-Vietnam, til tross for voksende motstand hjemme. Gryende uro ved vestlige universiteter, ikke minst på grunn av Vietnamkrigen, eksploderte i voldsomme studentdemonstrasjoner i Paris. NATO-motstanden bredte seg. Og så fikk vi da Tjekkoslovakia-krisen i 68, der tjekkerne forsøkte å skaffe seg selv et noe mer liberalt demokratisk regime, og så ble brutalt slått ned av russiske tropper. Det sendte jo sjokkbølger gjennom hele Europa og også i Norge.
og bekreftet på en måte hjem da, at dette her var en situasjon med stor grad usikkerhet, og vi hadde et veldig behov for den tryggheten som fellesskapet i alliansen ga oss. Igjen ble vi minnet om kommunistkreftene. Sovjetiske tanks kjørte tidlig en morgen for full fart mot norske grensen og skapte en dramatisk situasjon, før de i siste liten bøyde av. NATOs første generalsekretær, Lord Ismay, han skal ha sagt at NATO det ble dannet for å holde russerne ute, tyskerne nede og amerikanerne inne. Og dette var egentlig essensen i NATO. Det var en felles amerikansk, europeisk frykt for hva Sovjetunionen kunne finne på. Den sovjetiske flåteoppbyggingen i nordområdene fortsatte ufortrødent i 70-årene, parallelt med gryende avspenningstiltak. Disse var knyttet dels til avtaler om rustningsbegrensning, som SALT-avtalene, og dels til fremveksten av et mer generelt samarbeid mellom øst og vest. Til slutt ble dette Helsinki-avtalen. Dette signaliserte et nytt klima, og det nye klimaet det førte jo også til at man hadde da årlige toppmøter mellom lederne i USA og Sovjetunionen. Et sentralt stridsspørsmål var russernes SS-20-raketter som var utplassert på det europeiske kontinentet. Dette var mellomdistanseraketter som ikke kunne nå USA og derfor måtte oppfattes som en trussel mot Europa. NATO fattet derfor et dobbelt vedtak. Man vedtok at man var villig til forhandlinger for å få fjernet rakettene. Samtidig vedtok man at hvis resultatet ble at russerne ikke fjernet sine raketter, ville NATO umiddelbart utplassere raketter uten nærmere vedtak og varsel. Selv om avspenningspolitikken førte til viktige resultat, så var det hele tiden klare begrensninger knyttet til den. De ideologiske forskjellene de bestod. I USA og Sovjetunionen hadde man en grunnleggende negativ holdning til ideologien i den andre stat. Opprustningen fortsatte jo, selv om man fikk lagt visse tak på den. Og den kalde krigen spredte seg til stadig nye områder. Mot slutten av 1970-tallet så var avspenningspolitikken på en måte kommet til veis ende. Og det ble ekstra kjølig da Sovjetunionen gikk inn i Afghanistan ved juletider i 1979. Det var da president Carter sa de bevingede og kanskje ikke så taktisk kloke ord om at denne uka hadde lært ham mer om Sovjetunionen og sovjetisk kommunisme enn alle de tidligere årene han hadde levd. Og da hadde han allerede vært president i 3 år, så det hadde kanskje vært lurt om han hadde plukket opp litt grann tidligere også. Han fikk ry på seg for ikke å ha skjønt noe særlig av de viktigste utenrikspolitiske spørsmål, og det gjorde ham til et forholdsvis lett angrepsmål for presidentkandidaten fra det republikanske parti i 1980, Ronald Reagan, som da også ble valgt med ganske klart flertall. Avstanden mellom Washington og Moskva var stor. Og mens man i Sovjet mente at de to supermaktene nå var jevnbyrdige, mente man i NATO at Warszawapakten var langt overlegen. I 1982 ble enda et land medlem av NATO, nemlig Spania. Året etter ble den tidligere NATO-beslutningen om å utplassere mellomdistanseraketter iverksatt. Det berørte også norsk politikk, for så vidt som det ikke var full oppslutning om denne linjen i Arbeiderpartiet, som hadde regjeringsmakten fram til 1981, ble opposisjonsparti fram til 1986, og det var ganske stor splittelse også innad i de borgerlige partiene som utgjorde regjeringen. Men utplasseringen angikk likevel ikke Norge direkte, siden vi hadde vedtatt at vi ikke skulle ha atomvåpen på norsk jord. Reagan slo inn på en mye sterkere konfrontasjonslinje, og den kalde krigen ble virkelig kald. Det gikk så bedre, men ikke før man hadde fått både et generasjons- og et maktskifte i Sovjetunionen. Mikhail Gorbatsjov,
som i motsetning til sine forgjengere var ved god helse, og som russerne sa kunne gå av seg selv, han behøvde ingen støtte. Han ble valgt og tiltrådte i mars 1985, og ganske tidlig kom det signaler om at Sovjetunionen holdt på å legge om sin innenriks- og utenrikspolitikk, og ikke var så konfrontasjonsinnstilt i sin ideologi. Etter at Gorbatsjov og Reagan hadde hatt sitt første toppmøte i Genève, ble resultatet undertegnet i Washington. Begge var enige om å redusere antallet raketter. Nå blir det alvor av mildværet det har vært tegn til. Den kalde krigen går mot slutten. For the first time in history, the language of arms control was replaced by arms reduction. En av de faktorer som bidro til å bringe Sovjetunionen til forhandlingsbordet var det litt merkelige forslaget fra Reagans side i 1983 om å lage et rakettforsvar mot atomraketter med utstasjonering av raketter i verdensrommet, det såkalte stjernekrigskonseptet eller Star Wars. Og det er veldig stor tvil, og var det da også, om det ville ha latt seg gjennomføre, både teknisk og økonomisk. Men det hadde den virkning at det skremte russerne, for de trodde faktisk at amerikanerne kunne være i stand til å få til dette her. Og det var noe som Sovjetunionen ikke hadde økonomiske krefter til å møte. I 1988 holder Gorbatsjov en bemerkelsesverdig tale i FN, hvor han foretar et oppgjør med kommunismen, og ikke lenger gjør krav på at det skal være den overlegne ideologi. Sovjet går til ensidig nedrustning og ødelegger de fryktede SS-20-rakettene. Situasjonen mellom øst og vest mykes opp, og militære fra de to blokker kan inspisere hverandres tropper. Og så, det helt avgjørende tegn. Berlinmuren rives. Året er 1989. Øst- og Vesttyskland gjenforenes. Sovjets utenriksminister Edvard Sjevardnadze besøker NATO-hovedkvarteret i Brussel for første gang. Tonen er gemyttlig og avslappet. I 1991, mot slutten av 1991, kollapset Sovjetunionen, opphørte å eksistere som stat. Og dette gjorde jo da, kan man si, 1980-tallet til et av de mest dramatiske tiår i Europas historie, og vel å merke et tiår uten krig. Europa er forandret. Verden er forandret. Warszawa-pakten er oppløst. Det gir håp, men også usikkerhet. NATO har ikke lenger én klar fiende. Nå er det nye utfordringer som truer sikkerheten, særlig etniske konflikter innenfor landegrensene. Poenget her er vel at NATO ikke ble konstruert for å møte den type konflikter. NATO ble konstruert som en forsvarsallianse. Og NATO er heller ikke konstruert for å møte en annen type trusler som ble mer framtredende på 90-tallet. Og det er trusler som opererer på tvers av landegrenser, sånn som internasjonal kriminalitet, terror, miljøødeleggelser, narkotikahandel, det kan være ulovlig flyktningetrafikk. For eksempel er vi i Norge veldig opptatt av miljø i forbindelse med Kolahalvøya. Der har vi problemer både med atomdrevne kraftverk som ikke vedlikeholdes, med et enormt atomvåpenlager og med atomdrevne ubåter og fartøyer. Og en krise der oppe vil naturligvis ramme oss. Dermed blir det viktig å sørge for at folk har noenlunde levelige kår. Slik utvidet sikkerhet vil være kjernen i fremtidens sikkerhetspolitikk. Foran 50-årsjubileet så har særlig USA uttrykt ønske om å gjøre alliansen mer aktiv. USA ønsker at NATO skal være et fleksibelt instrument for å forsvare
brede sikkerhetspolitiske interesser i Europa. Det betyr også at alliansen skal kunne gå utenfor eget territorium. Et av de viktigste spørsmålene rundt NATOs fremtidige rolle vil derfor bli om man kan akseptere at NATO griper inn, eller at andre regionale organisasjoner griper inn uten mandat fra FN. Dersom det er mulig å sette folkeretten og FN-pakten til side, fordi 19 land, i dette tilfellet NATO-land, bestemmer seg for det og mener at inngripen er riktig, så kan man for eksempel ikke hindre eller argumentere mot at Russland eller Kina griper inn i sine nærområder, selv om vi måtte mene at deres hensikter er mindre moralsk forsvarlige eller ikke så gode som våre. I 1994 vedtok NATO å opprette et partnerskap for fred, et samarbeid mellom NATO og 27 land utenfor NATO. Senere styrket NATO sitt politiske og militære samarbeid med Russland. Hele tiden har NATO fått nye medlemsland. De siste var tre tidligere Warszawapaktland: Polen, Tsjekkia og Ungarn. Dette var våren 1999. NATO består nå av 19 land, og fortsatt er det flere som vil inn i NATO. Men fellesskap forplikter. Bare uker senere skjedde det at norske F-16-fly og norske offiserer sto på en NATO-base i Italia klare for tokt. Det gjaldt å hindre at serberne jaget albanerne ut av Kosovo. Hvordan skulle vi kunne sitte i en situasjon uten å reagere når så grunnleggende menneskerettigheter blir satt til side som det vi ser i Kosovo i dag? Uskyldige mennesker, barn, ungdom og eldre, blir utsatt for de alvorligste krenkelsene. De blir forfulgt med trusler og med drap. De blir systematisk fordrevet fra sine hjem og sitt land. Og dette skjer altså i Europa i dag. Og da vet jeg ikke om dere husker dikter til Arnulf Øverland som heter «Du skal ikke sove». Hvor han sier «Du skal ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv». Men det er vanskelig å forstå at dette skjer i Europa anno 1999, og at vi skal være nødt til å bruke militær makt for å løse konflikter. Men når vi opplever regimer som foretar grusomme overgrep mot folkegrupper, så må vi være villige til å sette inn også militær makt etter at alle andre forsøk er forsøkt. Når alle veier synes stengt, når fornuft og ord ikke strekker til, når verden forandrer seg og rokker ved sannheten som har vært. Og det umulige er den eneste uprøvde vei. Da trengs nye strategier. Uforutsigbarheten krever fleksibilitet, både i den militære og den politiske tenkemåte. Og da står vi overfor å krysse grenser. For det første krysser vi rettslige grenser, folkerettslige grenser, ved at man altså da går over grensen til en suveren stat og krenker denne staten. Og for det andre krysser vi geografiske grenser, nemlig utenom det området som opprinnelig var NATO-området. Tilbake til det rettslige, så har vi imidlertid langsomt har vi kommet til den tanke i den vestlige verden, basert ikke minst sist på menneskerettighetserklærene i FN og menneskerettighetserklærene i Europa, at vi ikke utenvidere kan akseptere at man herjer fritt med borgere i et land ved en despot sånn som vi har sett nå. Og da må man altså gjøre noe med det. Hva man så gjør, ja, så det er en annen sak. Om man handler militært, om man handler først og fremst med politiske midler, det er en annen sak. NATO markerer sitt jubileum uten noe svar på spørsmålet om fred skapes med politiske eller militære midler. Alliansen har vedtatt i sitt nye overordnede styringsdokument at den vil bidra til sikkerhet og stabilitet i hele det euroatlantiske området. Dette ble man enige om i forbindelse med jubileumsmarkeringen i Washington i april 1999. I 50 år har alliansen sikret freden i Europa, og noen begynte å tro at de gode kreftene hadde seiret for godt. Den kalde krigen var slutt.
Men da vi trodde faren var over, fikk vi en ny påminnelse. Fred og frihet må erobres på nytt og på nytt.